1 2 Kjør! Da kommer vi av gårde med det første løpet som V75s første avdeling. Vi har nummer 1 Olumini som foreløpig beholder føringen utenifra to Molike 3 Dag Frøya. Så det er en bit ned til 4 Eske Jerv Blesa som har på utsiden 5 Alve Frøkna. Nummer 2 Molike til T2 Molike trykkes av nummer 3 Dag Frøya, så følger en Olumini der bak 4 Eske Jerv Blesa 5 Alve Frøkna. Så nummer 8 Rano Hilda. I det vi straks kommer mot passeringen de første 500 meter så galopperer like godt til 2 Molike. Da er det Tore Totland 3 Dag Frøya som passerer første 5. Går på 26,3. I det vi har en runde igjen nå med det nummer 3 Dag Frøya foran det nummer 5 Alve Frøkna der bak 4 Skjerblæser så nummer 8 Rano Hilda. 6 Tenkt når Dina følges der bak sammen med 11 Karmland Anna. De har en bit frem til nummer 3 Dag Frøya. 3 Dag Frøya fulgt av nummer 5 Alve Frøkna ut på den siste siden. Fulgt der bak av nummer 4 Eske Jerve Blesa. Så følger utvendig 8 Rano Hilda Tekno Dina. Deretter 1 Olumini. Så nummer 11 Karmland Anna. 25,4 første 1000. I det vi skal inn på den siste svingen nå, så fører han fortsatt med det nummer 3 Dag Frøya. 3 Dag Frøya, 5 Alve Frøkna halv på utsiden der bak 4 Eske Jerve Blesa. Så følger 8 Rano Hilda. Galopperer like godt nummer 8 Rano Hilda og forstyrrer de der bak. Da det er blitt en liten luke nå ved utgangen av den siste svingen. Så kommer vi her tidlig på oppløpet med det nummer 3 Dag Frøya. 3 Dag Frøya som jaktes av 5 Alve Frøkna og der bak følger 4 Eske Jerve Blesa. Fortsatt nummer 3 Dag Frøya. Det er Tore Totland som fører her kort før mål, så kommer han med det siste støt for 5. Alve Frøkna nærmer seg hele veien. Forsbjørn Tengsered, her kommer han den siste biten. Har koblet grep ut i banen og satt i kapp til i, men det er nummer 5. Alve Frøkna som vinner med drøy lengden til nummer 10. Kapp til i og 4. Eske Jerv Blesa. Da har vi cirka 100 meter igjen til start. Deigstart. Andre løpet V75s andre avdeling er kommet av gård. Vi har innvendig en Fogø. Så kommer de lenger ut. Det er nummer 5 Thai Athena. Så galopperer 6 Lili Bobo. Hest nummer 1, disket for galopp. Også to Loving Liana, så ja, mye dramatikk innledningsvis her med straks passering første 500 meter. Passerer nummer 5 Thai Athena. 11,2. Runden igjen fulgt av nummer 3 Get Ready for Takeoff, så finner vi 10 Indian for Tuna. Først i andre sporet nummer 8 Smoke Detector. Der bak også 12 Goliath BR. Bua sitter også der bak 9 Double Trouble EP. Frem innvendig så har vi 4 Dippin Dots. Galopperer 12 Goliath BR. Straks nå ut på den siste borte langsiden med ledende nummer 5 Thai Athena. Det er Øyvind Hegdal som fører der i det vi skal straks opp mot passering 1000. Så galopperer like godt også nummer 10 Indian Fortuna. 13,2. Straks inn på den siste svingen der, 3 Get Ready for Takeoff. Bak der 4 Dippin Dots, på utsiden 8 Smoke Detector. Vi kommer her rundt den siste svingen i klarledelse, nummer 5 Thai Athena. 5 Thai Athena som har flere lengder til nummer 3 Get Ready for Takeoff. Vi har holdt på utsiden der bak nummer 8 Smoke Detector som har
fulgt seg på innsiden, fire dippen, Dotsman Øyvind Egdal med Morten Haugland, trente 5, Tai Athena, som her er helt overlegen her i det vi har drøyt 100 meter igjen, så går han under her for full musikk, det er ingen brems der foran, det er 5, Tai Athena som går helt inn i kassen, han vinner for Øyvind Egdal, nummer 5, Tai Athena, opp som andre, fire dippen, Dots i kamp med 8 Smoke Detector. En, to, kjør! Da kom vi av gårde med det tredje løpet som også er VFMs første avdeling, V75-3. Nummer 1, Valigrid til T2, Modi Ripa følger nærmest. Stykket ned til nummer 3, som er Hemstøyt, som får på utsiden av seg nummer 6, Mellem Tyr. Så den luker ned til nummer 5, Stjerne Tore. Deretter 10 VG-prinsen, så har vi nummer 8, Voje Piril, sammen med Lars Anvar Kolle. Nummer 1, Valgrid, Olav Mikkelborg, fører der foran. Der nummer 3, Smeem. Ja, nummer 6, Mellem Tyr, som er på vei frem. Kommer her mot passering de første 500 meter. 30,5. Det vi skal inn på den andre svingen, så trykker han til med det nummer 6, Mellem Tyr. 6, Mellem Tyr, trykker ledende nummer 1, Valgrid. Der bak følges nummer 2, Modi Ripa. Så nummer 3, Smeem Støt. Innvendig der bak også nummer 10, VG Prinsen, har utvendig for seg 5 stjerne. Tore 8, Voje Piril følger deretter. Kommer her nå straks mot passering 1000 meter, ledende 6 Mellem Tyr. 6 Mellem Tyr kommer her opp mot passering 1000. Går på igjen 26,5. Rundt mål her av Kong Olavs æresløp med nummer 6 Mellem Tyr. Vi har nummer 1 Valgrid i ryggen på utsiden for disse. Nummer 3 Smeem Støt, andre utvendig 5 stjerne, Tora bak 8 Voje Piril. Der bak 7 Sylv Odin. Sitter i tredje innvendig, to Modi Ripa har bak seg til VG Prinsen. Godt stykke ned til 9 Felix TH. Langt ned til 4 til det øko. Ut på den siste siden, 6 Mellem Tyr, det er Dag Sveinung Dalen som fører. 3 Smeem Støt halvt på utsiden, der bak nummer 1 Valgrid og nummer 5 Stjerne Tore. Så finner vi 8 Voje Piril. Galopperer 2 Modi Ripa. Kommer her nå straks inn på den siste svingen, ledende nummer 6 Mellem Tyr. Mellem Tyr foran Smeem Støt, da kommer Kolle med nummer 8 Voje Piril. Da går det fort mot Voje Piril, innvendig 5 stjerne Tore. Nummer 6 Mellem Tyr, 3 Smeem Støt, så galopperer 8 Voje Piril. Tredje er da nummer 5 stjerne Tore her ved utgangen av svingen, da det bare oppløp igjen, og med underkant av 200 meter rett frem til mållinjen, og med ledende 6 Mellem Tyr. 6 Mellem Tyr har fått noen lengder til nummer 3 Smeem Støt og 5 stjerne Tore. Der bak de VG Prinsen, men det handler om nummer 6 Mellem Tyr. 6 Mellem Tyr foran nummer 3 Smeem Støt. Her kort for mål så er det Dag Sveinung Dalen som vinner med 6 Mellem Tyr foran 3 Smeem Støt og nummer 5 stjerne Tore. Benedikte, det ser ut som en seier som betyr litt. Ja, den betyr utrolig mye. Det er en hest som tar utrolig mye tid og energi, og han er krevende å holde på med til hverdagen. Og når han gjør det så enkelt, da bare triller tårene. Ja, hva betyr det i det daglige? Altså, hva gjør du? Gjør du alt med han? Jeg gjør alt med han nå, ja. Og har fantastisk hjelp av Øystein som hjelper meg og gir råd og tips, og Rune som skor og er helt fantastisk på skoing, og min mor som også har lært meg opp alt jeg kan nesten gjennom årene, og
Nei, det betyr utrolig mye. Rett og slett en stor teamjobb? Ja, rett og slett. Det er en stor familie rundt det. Og det løpet her må være moro å vinne et sånt løp. Ja, det er jo et æresløp som mange har sett høyt på lista, og det er helt ubeskrivelig. Hesten er fire. Er det lov å drømme om større ting utover sesongen? Drømmen er derby, så det er det store målet. Den står inne både svensk og norsk, så det kan bli begge. Vi får se. Da setter opp deg selv igjen som kusk. Vi får se. Dagsveien fikk han veldig godt til. Så det kan hende å få lov å kjøre han flere ganger, ja. Gratulerer så mye. Tusen takk. Vi har det her med cirka 100 meter igjen til start. Bergstart. Fjerde løpet B75-4 er kommet av gårde. Vi har innvendig en Marksont Alex. To Dreambilder lenger ut. Tre Scott Ganymede. Med også nummer 4 Gukko Rå. Lenger ut også 5 Melby Frodo, men er innvendig en Marksont Alex som overlater til nummer 2 Dreambuilder, som er i ferd med å overta tre Scott Ganymede. Deretter 9 Jailos Banker, litt overst der ute 4 Gukko Rå. Frem innvendig da nummer 11 Garfield's Prince. Går han ned i tredje innvendig med Scott Ganymede. Vi kommer her mot passering første 500 med høytomt og 2 Dreambuilder. 11,9. I det vi skal inn på den andre svingen, så fører han løpet 2 Dreambuilder, fulgt av en Marksont Alex. Tredjesten på innerspor er nummer 3 Scott Ganymede. Først utvendig finner vi nummer 4 Gukko Rå, har etter seg 9 Jailhouse Banker. Der bak finner vi 10 Super Strong. Så har vi Malmin med nummer 12 Laser Tile. Bak den 8 Outstanding, Os og 5 Melby Frodo. Det vi kommer mot passering 1000 meter nå med det 2 Dreambuilder. På en 14,6. Drøy rundt til mål med 2 Dreambuilder og nummer 1 Marksont Alex på gang fremover. En Jailos Banker drar med seg 12 Laser Tile, 8 Outstanding O. Med der bak også 5 Melby Frodo som følger tog i tredje sporet der. I det vi har drøyt 800 igjen med det ledende 2 Dreambuilder. En Marksont Alex, 9 Jailos Banker. Andre utvendig 4 Gukko Rå, deretter 3 Scott Ganymede. Med angrepet er nummer 12 Laser Tile, der bak også nummer 8 Outstanding O. Vi kommer her straks nå rundt den siste svingen med ledende nummer 2 Dreambuilder. 2 Dreambuilder som har lengden til i ansporen nummer 9 Yellow Spanker, der bak 12 Laser Tile. Prøver vi å drøye på 8 Outstanding O, lederyggen fortsatt en Marksont Alex. Vi har nå straks ved utgangen av den siste svingen, så kommer han med nummer 2 Dreambuilder. 2 Dreambuilder, en Marksont Alex, 9 Jailos Banker. Tidlig på oppløpet her med nummer 2 Dreambuilder. Nummer 1 Marksont Alex får åpningen her, kort for mål, så er det 2 Dreambuilder. Han går unna fra høytomt, han sporer fra start til mål. 2 Dreambuilder vinner fullt av 1 Marksont Alex opp som tredje. 8 Outstanding O. Start. Det femte løpet V75-5 er kommet av gårde. Innvendig så har vi 2 Julia Ressi. På utsiden nummer 3 Sober Sam. Så kommer de lengst ut nummer 7 DuPont og 8 Lucky Kentucky. Høytomt til tet med nummer 3 Sober Sam. Får da bak seg nummer 2 Julia Ressi.
Innvendig bak disse da, nummer 10, Divine Salt. Blir han litt overst der ute, nummer 8, Lucky Kentucky. 70 pund fjerde. I det vi kommer her mot passering de første 500 meter. Går på en 15,6. På vei frem er det nummer 5, Zlatan Classic. Når det har roet seg litt nå inn på den andre svingen, så er det høytomt 3, Sober Sam 5, Zlatan Classic på utsiden. Der bak nummer 2, Julia Ressi 7, Dupont, som er, har andre utvendig. Innvendig i tredje paret sitter 10, Divine Salt. Nummer 3, Sober Sam. 3, Sober Sam. 5, Zlatan Classic. Trykker utvendig her opp mot passering 1000 meter. Så er han i ferd med å overta med 5, Zlatan Classic. Går på en 15,8. I det vi har en runde til mål med 5, Zlatan Classic. 3, Sober Sam. Så 2, Julia Ressi på utsiden 7, Dupont. Andre utvendig har nummer 9, Pearl Street. Der bak nummer 11, Willy in Valley. Fjerde innvendig har 10 Divine Salt. Helt der bak 8 Lucky Kentucky. Ut på den siste siden så drar han unna der foran nummer 5 Zlatan Classic. 5 Zlatan Classic har fått noe lengder nå til nummer 3 Sober Sam. 7 Dupont og nummer 2 Julia Ressi holder ikke helt til følge der bak. Buer med nummer 9 Pearl Street. Straks nå inn på den siste svingen med nummer 5, Zlatan Classic. Vi har her nummer 3, Sober Sam. Så kommer han i Pearl Street. Bakfor kommer også nummer 11, Willy in Valley. Vi kommer her straks nå rundt den siste svingen. Vi har stått bare oppløp igjen nå med ledende 5, Zlatan Classic. Christian Malmin ser oppløpet først med 5, Zlatan Classic. Nå lengder foran nummer 3, Sober Sam. Bakfor kommer han med nummer 9, Pearl Street. Og lenger ut nummer 11, Willy in Valley. Vi har her kort for mål, så sitter han med full kontroll med nummer 5, Zlatan Classic. Vinner V75-5. Han vinner lett, fulgt av nummer 3, Sober Sam, og 11, Willy in Valley. En, to, kjør! Da skal det handle om det sjette løpet som er V75-6. Martin Austevoll Særes løp. Vi har innvendig 2 Førlands Odin som løser bra. 2 Førlands Odin tar håndomføringen fra nummer 1 Ospemix. Der ute Finnskogen også, så har vi 6 Dagjo. Åsbjørn. Tom Erik Solberg er det selvfølgelig som er i føring med nummer 2 Førlands Odin. 3 Finnskog nok, så andre utvendig 6 dag. Jo, lederyggen har nummer 1 Ospemix. Kommer her straks mot passering de første 500 meter med ledende nummer 2 Førlands Odin. 25,9. I det vi skal inn på den andre svingen, 2 Førlands Odin foran Ospemix, 3 Finnskog Nox. På vei frem er nummer 7 Todin. Det blir det tredje utvendig på nummer 6 Dagjo. Da kommer Jøsland med nummer 10 Professor Øko. Sitter der bak Jørn Ikos Odin som blir med bak 10 Professor Øko. Kommer her med ledende 2 Førlands Odin i det vi skal straks opp mot passering 1000 meter sammen med Tom Erik Solberg her i dagens dobbelt første avdeling nummer 2 Førlands Odin. Går på 26,1. For selskap av favoritten 10 Professor Øko der bak 7 Todin galopperer 9 Kose Odin. Lederyggen har 1 Ospemix der bak følger 11 Sprette Odin. Tredje utvendig har nummer 3 Finnskog Nox bak den 6 Dagjo. Så finner vi 8 HR Ford 5 Reimekongen.
Kommer nå straks ut på den siste borte langsiden. Fortsatt to Førlands Odin. To Førlands Odin har lengden til i anspor. Ti professor Øker der bak en Ospemex. Så nummer 11 Spredt Odin. Seks Dagio setter fart, gjør nummer 3 Finnskogen Nox. Straks nå inn på den siste svingen med det ledende nummer 2 Førlands Odin. To Førlands Odin, ti professor Øker og en Ospemex. På gang er 3 Finnskogen Nox. Prøver seg ut til spor lenger bak, også 5 Reimer Kongen. Innvendig sitter 11 Spredt Odin, 7 Todin har ikke all verden å by på. Vi kommer her nå straks ved utgangen av den siste svingen, 2 Førlands Odin. Professor Øker, så kommer 3 Finnskogen Nox, så kommer 5 Reimer Kongen. Dette åpning 11 Spredt Odin, lederingen har nummer 1 Ospemex. Fortsatt nummer 2 Førlands Odin, 10 Professor Øker kan ikke mer, så kommer han lengst ut med det, nummer 5 Reimer Kongen. Fem Reimekongen nærmer seg to Førlands Odin. Malmin på nytt, 1,5. Reimekongen med en solid avslutning. Vinner fullt av nummer 2 Førlands Odin, så var det mer kamp om tredje. Kristian Malmin tar sin andre nummer Reimekongen. Hvor kom du fra? Nei, han fikk egentlig en veldig bra start, men så holdt han på å sløve i pass. Gang han er litt varm når det er harde baner, det blir han litt følsom, så... Jeg lurer på om vi får fundere om vi skal legge på noen såler på litt sånn spesiell bane, men ja, satt seg innvendig etterpå, det løste seg perfekt i siste svingen, og han gikk som en kanonkule, veldig bra kapasitet i hesten med tanke på at han havna sist, gikk innvendig og allikevel løste oppgaven, så nei, det var veldig, veldig bra. Veldig god innsats. Ja, det er en veldig god femåring dette her, som kommer til å få en fin sesong i år, og det er nok en hest som kommer til å gå videre opp mot eliten på sikt. Hvordan ser det ut med dine to foran siste løpet i dag? Nei, de har varmet veldig bra, så får håpe det blir litt tempo og at noen lager løpet til, og så kan det gå. Gratulerer med seier. Takk for det. Starten. Dagens dobbelt andre avdeling er kommet av gårde og åpner med galopp for nummer 2 Radiø. Lynkjapp ut der, nummer 3 Always On Time, som piler til tett foran nummer 4 Giganti Novelli. Så kommer de lengst ut, nummer 7 Deep Sea Dream, 8 Madeleine LTC, deretter følger innvendig nummer 1 Ulysse Kronos. Men det er nummer 3 Always On Time. Det er Tom Erik Solberg som fører, fulgt av nummer 4 Giganti Novelli. Der bak nummer 1 Ulysse Kronos. Først i andre sporet, nummer 7, Deep Sea Dream. Vi kommer her opp mot passering de første 500 meter. Går på 10,7. Da lander han på utsiden nå med 8, Madeleine LTC. Det vi har rundt til mål i V75-7 med det ledende nummer 3, Always On Time. 8, Madeleine LTC, andre utvendig 7, Deep Sea Dream. Sitter der bak, gjør nummer 5, Kickoff Classic. Har bak seg 10, Floris Baldwin. Vi har lederryggen på nummer 4, Gigantin Valley, som følges av nummer 1, Ulysse Kronos. Vi skal nå straks opp mot passering de første 1000 med nummer 3, Always On Time. 12,4. Straks nå inn på den siste svingen med ca. 500 meter igjen til mållinjen nå med nummer 3, Always On Time. Vi har på utsiden nummer 8, Madeleine LTC på gang her, så nummer 5, Kickoff Classic, drar med seg nummer 10, Floris Baldwin. Vi har her lederryggen på nummer 4, Gigantin Valley, så en Lise Kronos, andre utvendig 7, Deep Sea Dream. Vi kommer her nå straks ved utgangen av den siste svingen, bare oppløp igjen nå med 3 Always On Time. 3 Always On Time, 8 Madeleine LTC er sterk på utsiden, så kommer 5 Kickoff Classic, så kommer 10 Floris Baldwin. Åpning for 4 Gigantin Valley som kommer på innsiden, men det er høyt om 8 Madeleine LTC. Maria, der var Madeleine tilbake på seersporet. Uff. Ja. Og jeg er jo altså helt syk, den hesten. Og så måten jeg gjør det på i dag, da? Ja, det er helt vilt. Og jeg er så fin.
Fortell litt om hesten. Nei, hun har liksom alle kvaliteter, og hun har jo vært gjennom en operasjon i munnen sin, som ser ut som har hjulpet veldig, og nei, det er bare helt sykt å se henne i dag. Så utrolig sterk, og hun bare vil vinne. Så det er helt rått, og en stor glede å få holde på med en sånn hest. Erik fortalte at du aldri hadde kjent deg bedre. Fortell den utviklingen hun har hatt i vinter. Ja, hun utviklet seg egentlig hele veien, og det er det som er kanskje det mest imponerende, fordi at hun er jo hoppet og begynner å bli voksen nå, så at hun tar steg for steg og bare utvikler seg, det er vanskelig å beskrive, men det er en hest som betyr så uendelig mye for meg, og jeg kjenner at jeg blir så lykkelig. Hva er årets store mål? Nei, det er jo NM da, og jeg har jo en stor drøm om å få delta i EM for å hoppe igjen da. Så det er liksom det som er det store målet mitt. Gratulerer så veldig mye. Tusen takk.